Slik lever mange griser. Mattilsynet med omfattende kontroll av grisebesetninger fant regelbrudd i over halvparten av tilfellene. Og det er jo det mest alvorlige funnet, sånn som vi ser det. Det er at man må bedre håndteringen av syke og skadde dyr. Mattilsynet har utført tilsyn på 582 gårder som driver med grisehold. Dette er kontroller som kom overraskende på bøndene. Mattilsynet kunne notere større eller mindre regelbrudd i 56% av grisebesetningene. En av fire brøt reglene for behandling av skadde og syke dyr. Det ble fattet 115 såkalte hastevedtak og 25 vedtak om avliving. Mattilsynet fant 356 brudd på reglene om strø og annet rotemateriale, som det heter i Mattilsynets rapport. Det er altså slikt som griser bør og skal ha i bingen. En gris ligger uten å klare å reise seg. En drektig purke står fiksert i innhengningen sin. To smågriser har fått avbitt halen. En gris med blødende forbein som heller ikke kan reise seg. Det er ikke dyrevernere som har tatt bildene, det er Mattilsynet. Hei, velkommen. I dag fikk landbruks- og matministeren presentert rapporten etter 582 uanmeldte tilsyn hos norske grisebønder. Vi har funnet avvik i mer enn halvparten av besetningene, og det mener vi ikke er godt nok. Skitne binger med mangel på strøunderlag og uten noe å grave i for grisene var det vanligste regelbruddet. Svin som ikke har noe å leke med, kan begynne å bite halene til hverandre, og også være aggressive mot hverandre. Det mest alvorlige at en av fire besetninger manglet oppfølging av syke og skadde dyr, ifølge Mattilsynet. Og det er jo det mest alvorlige funnet, sånn som vi ser det. Det er at man må bedre håndteringen av syke og skadde dyr. I 2019 viste NRK Brennpunkt filmen Griseindustriens hemmeligheter. Det er vanskelig å ikke bli glad i disse grisene. En dyreverner med falsk identitet og skjult kamera avslørte flere grove lovbrudd hos grisebønder. De som bryter reglene har ingen plass i næringen, sa bondeorganisasjonene den gangen. Cirka 44% har ingen avvik. I dag la Norges Bondelag vekt på at 4 av 10 bønder har fulgt reglene. Tallene er ikke gode nok. Vi må ha en forbedring i svinenæringen i tida som kommer, og denne kunnskapen fra denne rapporten gir oss et godt grunnlag for å intensivere det arbeidet. Det er Nettverk for dyrs frihet som har fått innsyn i og delt disse bildene fra Mattilsynet med NRK. De mener problemet i grisindustrien er enda større enn det Mattilsynet konkluderer med. Hvis man sammenligner disse tallene med andre dyreslag, så ser man at det avlives veldig mange flere dyr enn for eksempel fjørfe. Så det er klart at grisindustrien er en versting her, og de har vist gjentatte ganger at de ikke klarer å rydde opp i de store dyrevelferdsproblemene som de har, til tross for løfter gang på gang. Landbruksminister Sandra Borch, mange grisebønder driver etter boka, men så ser vi altså slike bilder som dette. Hva er din reaksjon? Nei, det er klart at det gjør sterkt inntrykk på meg, og det er ikke godt nok. Her er vi nødt til å gjennomføre tiltak, både på kort sikt og på lengre sikt. Men nå er ikke dette første gangen at vi har sett at denne næringen, vi har sett slike billetter fra denne næringen. Overrasker deg at ikke det har gjort, eller blitt gjort noe på disse årene siden 2019? Næringen har tatt tak med å gjennomføre velferdsprogrammer innenfor svinenæringen. Jeg håper jo at de også skal få virkning, men det er jo klart at her er det bonden som har et ansvar som er viktig for å ivareta dyrevelferd. Men det er klart at de bildene vi ser her nå er ikke gode nok. Og så tror jeg, når vi ser at det er så forskjell mellom de ulike regionene, at det å ha kunnskapsoverføring fra de ulike regionene, veiledning på hvordan man følger dette regelverket, kommer til å bli viktige tiltak å innføre på kort sikt. Du sier bøndene har ansvaret, og det er jo naturlig. Men kjenner du også noe ansvar som landbruksminister når du ser slike billetter?
Det er klart, og jeg er veldig opptatt, og regjeringen er veldig opptatt av at vi skal ha en god dyrevelferd i Norge. Vi har nå varslet at vi skal gjennomføre en dyrevelferdsmelding som skal lanseres neste år, som kommer til å bli viktig. Grunnlaget fra denne rapporten, omfattende rapporten og tilsynskampanjen som Mattilsynet har gjort, blir også et viktig grunnlag for det vi skal gjøre der. Og så vil jeg si at vi også har styrket Mattilsynet og øremerket midler til dyrevelferd. Men jeg tror også at alle bønder der oppe ute er oppriktig opptatt av at dyrene sine skal ha det bra. Det er ingen bonde som ønsker at dyr skal lide, og jeg tror man også nå vil gjennomføre tiltak med de avdekkingene som er gjort av Mattilsynet her. Takk skal du ha, landbruksminister Sandra Borch.